Vi står nå med det vi bergensere kaller for løven. Over løven så står stortingspresident Kristi. Hvert år så blir det nedlagt krans ved Kristi-statue. Bergenserne har på mange måter mye å takke Kristi for. Og jeg synes det da passer seg at vi i dag forteller om den 17. maien som skjedde for 150 år siden i 1868, når denne statuen ble avduket. Innsamlingen til Kristi-statuen hadde foregått en lang årrekke, og det var en viktig nasjonal begivenhet. Vi har i spesialsamlingene, blant mye annet selvfølgelig, en reportasje som handler om nettopp denne avdukingen i Bergen. Og jeg har bare lyst til å lese et lite sitat derifra. Avsløringen var begunstiget av det skjønneste vær, og en umåtelig menneskemasse var på benene i Bergen. Også i gamle dager var jo bergenserne glad i å feste, det vet vi jo. Og derfor så samlet da byens fineste seg her i Børskaféen og hadde fest, og hadde med seg da sitt kvinnelige følge, som det står i avisene. Og etter de var ferdig her, så gikk de da i prosesjon opp på Torgallmenningen for å delta på avdukingen av Kristi-statuen. Statuen var 10 fot høy og utført i bronse. Den var utformet av billedhogger Kristoffer Borch og sto på en granittsøyle. Så annerledes ut den gangen enn den gjør i dag. I anledning avdukingen hadde forfatter og redaktør Andreas Munch skrevet teksten, og Edvard Grieg skrevet melodien til en egen Kristi-kantate som ble fremført under begivenheten i Bergen. Avdukningsseremonien ble gjort med pomp og prakt, så det heter så fint. Det var fanfarer og militære og æresbevisninger, og selvfølgelig ble det også salutert fra Bergenhus der man skjøt 17 skudd. Seremonien ble avsluttet med 3 ganger 3 hurra fra den store menneskemengden som var møtt frem for anledningen. Deretter fulgte resten av kantaten og en telegrafisk hilsen fra kongen som ble lest opp av stiftamtmann Paul Smith. Kvelden ble avsluttet med en vakker illuminasjon av statuen, og på samme tid ble fyrverkeri sendt opp fra Lille Lungegårdsvann. Kristi-statuen var Norges første personmonument. Og det ble så seg hør og bør i Bergen, det ble jo alltid kritikk på sånne ting. Så det ble også rettet sterk kritikk mot støtten da den ble avduket på Torgallmenningen. Ja, først og fremst så startet man kritiserte sjøstøvlene. De skoene eller støvlene Kristi hadde på beina. Og også den romerske togen hadde på seg ble jo kritisert. I tillegg mente mange at det så ut som han det så ut som han stod og pisset på grunnloven når man så statuen fra en spesiell vinkel. Vel, statuen den eksisterer jo den dag i dag, og de fleste bergensere er jo glad i den og synes den er en fint monument i bybildet. Etter bybrannen i 1916 så ble da Kristi-statuen flyttet fra Torgallmenningen. Og sin nåværende plassering oppe med det som vi i dag kaller med Løven med Universitetsmuseet, har han hatt siden 1925. Så det var en liten historie om Kristi og hans avdukingen av statuen av han. Og det er 150 år siden, på 17. mai.